God dag, da vil jeg ønske velkommen til Gudbrandsdal Energi sin markedskommentar for september måned. Jan, nå er det ikke så veldig lenge siden sist markedskommentar, men det går jo så det griner. Ja da, ja, hva skal vi si? Det har ikke vært de store forandringene siden sist. Det har faktisk blitt litt bedre. Ja. For vi har hatt en god del nedbør og hydrologisk balanse, den har bedret seg litt. Du har tatt med en kurve for hydrologisk balanse, bare som vi ser utviklingen. Ja, den har jeg her. Og for å gjenta da var hydrologisk balanse her, så er det summen av det vannet som ligger i magasinene, som skal renne ned i kraftstasjonen og produsere strøm. De tilsigene vi har, blant annet fra elva bak her, den skal også renne ned i elvekraftverkene lenger ned. Og eventuelt den snøen som ligger i fjellet, som venter på betiene også, som også skal ned gjennom kraftstasjonene og produsere. Akkurat. Så summen av det er hydrologisk balanse, alle vannressursene våre. Og på denne plansjen så ser vi at den svarte, det er den normalbalansen. Og den gule, det var i fjor. Og den røde er i år. Og som tidligvis så startet vi ganske dårlig i år. Men så kom det bra med nedbør, og så den svinget litt sånn opp og ned gjennom sommeren. Men siden sist så har hydrologisk balanse faktisk bedret seg, og den er omtrent på normalen nå. Litt grann under, men den vil gå positivt i uka, for det er meldt ganske mye nedbør nå gjennom helgen. Så det er veldig god nyhet, for det er god stund siden sist det var over normalt. Ja, det har vært det. Ja, ja. Men det er noe som kan forkludre dette litt, og det er jo dette med kullprisene. Ja. For hvis det blir tørt frem og at det tørker opp litt, så vil jo det en fort ta betydning. Ja, det vil det. Ja. Og da bruker vi den såkalte marginalkosten på kull. Mm. Det blir en mix av det kullet koster, og de CO2-kvotene de må kjøpe inn ut fra hvor mye CO2 de slipper ut i atmosfæren. Det er marginalkosten sammen med en del andre rørlige kostnader. Ja. Men jeg har tatt med skjema, så det kan vi se på. Ja, fint. Ja, her har vi marginalkosten på gass, det er den lilla linja, og for kull er det den litt lyse grå linja her. Hvis du går i tidligere tid før de kurvene, for det viser jo bare de siste månedene, så var prisen på marginalkosten på kull helt ned på 30-tallet. Mm. Men nå er det helt oppå, det er 52 euro, men vi kan si at det er 52 øre per kilowattime. Mm. Det er høyt. Det er mye høyere enn det har vært i siste året. Mm. Akkurat nå så er jo strømprisene ganske lave, ligger på rundt en sånn litt 40-45 øre per kilowattime. Mm. Men som du sa i sted, hvis det tørker opp, det blir litt kaldt med stor last, og kølproduksjon og marginalkosten treffer mer og påvirker strømprisene mer. Og i verste tilfelle da, så kan vi få 52 øre pluss moms, så da drar fort kraftprisen opp i 70 øre per kilowattime. Ja, så det er liksom ulempe med høye kullpriser, at hvis det strammer seg til med tilgang på vannkraft, så vil prisen dra seg litt fortere opp. Ja, ja. Og det kommer at vi fremdeles har en del kullkraft og oljeproduksjon i Skandinavia, blant annet i Sverige, Finland og Danmark. Akkurat. Ja. Nå tar med den kurven bare så viser den mixen som vi har da. Ja, og den er jo veldig interessant. Oppover her så har vi totallasta i Skandinavia, så forbruket, det er toppen på de blå kurvene her sånn. For å forsyne alt forbruket i hele Skandinavia, så klarer vi ikke det med vann alene. Vi må ha inn både vind og kullproduksjon og kjernekraft. Og det som er veldig interessant å se, det er den grønne båndet her, det er jo vindkraftproduksjon. Mm. Og den begynner å utgjøre en betydelig del. Den var jo null for en god del år tilbake. Men den begynner faktisk å bli på linje med kjernekraft og kullfyring. Så det er litt til dem som er mot vindkraft, så har det en betydning også? Ja, det bidrar veldig godt inn for å klare å levere det forbrukerne bruker. Det er jo den ene tingen. Mm. Og så er vi interessert i å bli kvitt den kullproduksjonen, det gule feltet her. Vi ser jo veldig godt det at der hvor det er høy vindproduksjon, så er det mye mindre kull. Ja. Så sier vi at vi hadde klart å doble vindkraftproduksjonen, så kunne vi ha tatt ut fossilt brennstoff, sånn som det er nå her. Ja, så det er jo veldig bra da. Ja. Du har også tatt med den kurven bare så du viser spotprisene så langt i år da. Ja, den har vi her. Den har vi her. Og her har vi spotprisene. Den røde kurven, det er i år.
Og vi så sånn som i vinter, så kom vi inn med veldig høye priser. Da var det veldig mye avgiftsskriverier, og folk var veldig oppmerksom på de høye strømregningene vi fikk. Det var veldig mye strømbiter i markedet. Men sakte og rolig så har prisen gått nedover inn mot sommeren. Mm. Sommerprisen har jo vært ganske så bra, litt opp mot litt over 40 øre og litt over 50, og nå ned på 40-tallet. Så vi ser siden sist så har prisen søkket litt. Selv om kølprisene er veldig høye nå, så har ikke det slått ut så veldig mye på fremtidige priser. Men det kan det fort gjøre hvis det blir kaldt og lasta drar seg til. Ja, for disse priserne som vi ser, som ser ganske bra ut fremover, da, det er basert på normal utvikling av nedbør og temperatur. Ja. Ja. Ja, men det ser i hvert fall bra ut så langt. Ja. Ja. Og hvis du ser i hvert fall på den gule kurven, da, så har vi 60 øre per kilowattime her, så den skal i hvert fall holde seg under 60. Ja. Og så kan vi si at du har et potensial for at han kan gå 10 øre til da, hvis kølkraften slår litt sterkere inn. Men til slutt så har du tatt med en kurve som bare viser årskostnaden på for en vanlig kunde. Utifra situasjonen så langt i året, forventet ut resten av året. Ja, den har vi her. Da har vi årskostnaden opp på den aksen, og så har vi året bort her. Og vi begynner på år 2010, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, og det året der er vi inne i nå. Det nivået her, det er 12 000 kroner, og hvis du bruker 20 000 kWh, som på en måte er gjennomsnittsforbruket til en norsk bolig, så kan du vente oss å få underkant av 12 000 kroner i strømregning i år. Ja. Men så kommer nettleie i tillegg. Ja. Men det som det ser ut nå er at strømkostnaden kommer til å bli noe mindre i år enn i fjor. Men da har vi jo hatt en vinter med ganske høye priser. Ja. Så det ligger an at den går litt rann an, men det er basert på den prognosen fremover vi så i stad med de prisene. Så veldig bra. Så ja, det ser i hvert fall ikke noe verre ut. Nei. Det har vel faktisk blitt litt rann bedre da, men det er veldig avhengig at vi får litt nedbør utover høsten og får en fin inngang på neste vinter da. Det er det. Det er veldig bra, men dette er en litt spesiell markedskommentar da, Jan. Ja, det er det. For dette er den siste markedskommentaren du skal ha. Det er det. Ja, for det er like før du blir pensjonist. Ja. Neste fredag, da er det over, da er jeg 66 år, og da setter vi oss på motorsykkelen, og så kjører vi til Spania. Det blir bra. Ja, det blir bra, ja. Ja, ja, det er helt fantastisk. Ja. Tusen takk, Jan. Jo, like måte. Og da, med det så takker vi for oss. Ja.